Ja, Are Søberg, for de som ikke har sett den episoden, han jo da mannen bak sløseriombudsmannen på Facebook, som jo tror hun har 70 000 følgere. Mm. Helt avsidig. Det vel større enn nesten alle nettavisene i Norge nå på Facebook. Det jo, ja. Og det stopper ikke heller, så jeg skulle gjerne hatt liksom den der progresjonen han har der på podcasten her. Men uansett, det var jo... Dere gjorde jo... du har jo hatt litt kontakt med han før han ble kjent med navnet, og gjorde et anonymt intervju med han, for å bare ta det veldig kjapt. Og så... var det også dere som var, om ikke den første, blant de aller, aller første, kanskje i hvert fall de store mediene på internett, som avslørte hvem han var. Så, og da snakket vi, Are og Søberg, liksom, om sist, at hva skjedde egentlig der når Subjekt anonymt intervjuet Are i fjor, og så også er den samme nettavisen som avslører hvem han er? Ja, nemlig, jeg er jo her litt sånn i et kombinert tilsvarsintervju, hvor jeg har mulighet til å imøtegå noen av de ryktene, påstandene og tingene som har blitt snakket om, blant annet her i podcasten, men også for å snakke om andre ting. Den saken skjønner jeg veldig godt at man vil ta opp. For å gjengi den, da, så er det sånn at, eller for å starte ved spørsmålet ditt, i podcastepisoden mellom Are Søberg og deg for noen uker siden, så snakkes det om at ja, hvorfor gjorde Subjekt dette? Er det en vendetta? Eller er det liksom et... hva kan det være? Og det snakkes om forskjellige mulige potensielle grunner, men man glemmer jo helt å snakke om at dette faktisk har allmenn offentlig interesse. Sant? Det er en åpenbar sak i kulturlivet, at alle hadde egentlig lyst til å avsløre Are Søberg. Men for å ta det intervjuet litt tilbake, så var det da for, jeg skulle sjekke datum på det, men for et år siden, eller mer enn det, før vi, eller altså Subjekt avslørte Are Søberg, så var jo sløseriombudsmannen allerede en stor ting. Jeg skrev på, i det intervjuet mitt, hvor han får lov til å være anonym, så står det at de har nesten 60 000 følgere. Mm. Jeg møter ham, og vi har jo gått nyhetstøft. Vi gjorde for det første intervjuet med han, og for det andre avsløringen av han. Så skjønner jeg jo at det er en etisk problemstilling der, men det, jeg sjekket dette grundig opp. Vi gjorde... etiske vurderingen av det. I det anonyme intervjuet gjort med han først, så det er jo helt ukontroversielt selvfølgelig, så var det masse scenekunstnere og kunstnere på kunstfeltet som ville at vi skulle avsløre han. Mm. Du fikk mye mailer og sånn etter dem intervjuet, eller? Ja, det er flere som har spurt. Mm. Men så er det også sånn at vi... på det intervjuet. Det intervjuet var jo kjempefint. Are var fornøyd med det, jeg var fornøyd med det, og de som leste det var fornøyd med det. Et år senere så kommer det da inn en... så har vi en ny kunstredaktør, Una Mathiesen Gjerde, som ser at det begynner å spre seg hvem sløseriombudsmannen faktisk er. Mm. Og jeg har jo lovet Are Søberg kildevern, så jeg kan jo ikke bekrefte det overfor henne, hvem Are Søberg er, og sløseriombudsmannen er. Så jeg ringte, og Una var også inhabil, eller hun var inhabil fordi at hun også har vært i en slags konflikt med sløseriombudsmannen, mm. fordi sløseriombudsmannen har lagt ut hennes kunstprosjekt på siden sin, og så liksom snakket om det. Mm. Og det snakket dere også om i forrige episode, og det er ikke helt riktig alt som sies der, for eksempel. Det er vanskelig å ta det her i riktig rekkefølge. Men, og hun begynner å merke det. Jeg sier at det uansett, det er uaktuelt at jeg bekrefter det, så det må dere få bekreftet fra en annen kilde. Mm. Så hun setter en journalist på saken, som ikke er inhabil, fordi hun har jo vært i konflikt med sløseriombudsmannen selv, så hun lager ikke saken. Mm. Journalisten gjør undersøkelser og får det bekreftet hvem sløseriombudsmannen er. Så den, og da begynte jeg å lure, fordi hvis du hadde, du nevnte et eksempel, hvis sløseriombudsmannen hadde vært her med maske på, mm. så hadde ikke du i en senere anledning avslørt han for å få de klikkene, eller hva det er for noe. Mm. Men det ville du ikke gjort, men hvis du hadde jobbet i NRK P3 og gjorde et intervju med sløseriombudsmannen, så kan det fint gå at en annen journalist i NRK P3 avslører han etterpå, mm. og du beholder hans kildevern. Mm. Og det er det som har skjedd, men det blir bare litt mer vanskelig når det er redaktøren som har gitt han kildevern, sant? Mm-hmm. Men
Men det også sånn at når den nyheten begynner å breake, ja, så jeg ringte Are Søberg og sa at hei, jeg har ikke bekreftet deg, jeg har svart kryptisk på disse forespørselene om det faktisk deg. Men nå må jeg nesten si at premissen har endret seg. Jeg ringte han også før jeg kom hit for noen dager siden og sa at jeg må nesten bruke navnet ditt, Are Søberg. Er det greit? Fordi i kildevernsavtalen vår så kan jo ikke jeg det, selv om alle der ute vet det. Mm. Så jeg må stadig fortelle om at premissene endrer seg, og at en sånn avtale også kan endre seg så lenge grunnlaget endrer seg fullstendig, sånn som at alle vet at det Are Søberg. Så subjekt kan ikke havne i en sånn situasjon hvor en har lovet han kildevern og ikke kan avsløre hans identitet etterpå, når premissene for saken er helt annerledes. Mm. Så det er absolutt ikke på grunn av at jeg gjorde det anonyme intervjuet med han, at han er avslørt. Og det er jo etikken man må unngå. Det er jo ikke det jeg faktisk tenkte heller, for jeg tenkte sånn, du ville aldri gjort det, altså brukt informasjon bare for å være først med det, men jeg tenkte mer sånn der, var det, hvis jeg prøver liksom å sette meg i samme situasjon, da, så er det verdt det, ville jeg tenkt. Er det liksom, kan det her gå på bekostning av tillit til fremtidige intervjuobjekter, at det samme nettavis avslører som også hadde anonymt intervju, så er det sånn på en måte, Det er nesten den vurderingen der jeg liksom på en måte tenkt mer bare sånn, hvorfor ikke bare avstå fra det, eller var det liksom så, var det så viktig å være først på den der at dere tenkte greit, vi får ta kostnaden på det? Det som er at de fleste medier vil ha et sånt problem. Jeg er jo selv både høyre ekstrem og venstre radikal. Altså, man angripes fra alle sider, men Men den saken har veldig stor allmenninteresse. Det er veldig mange, og særlig på kulturfeltet som vi dekker tettest da. Mm. Så når det begynner å spre seg, så er det jo sånn at kunstredaktøren har jo, jobben hennes er jo å få den nyheten ut. Så spørsmålet var om jeg kunne hindre det i å skje, og jeg tok en prat med Are Søberg, gjorde en forholdsmessighetsvurdering av det, og om det, ja, og jeg forstod det ikke sånn at han så på det som et veldig stort problem. Og det er en innvending fra journalisten også. Jeg jobbet ikke direkte med denne saken på noen måte, men journalisten min reagerer, eller han har heller ikke noe sånn der klar konfliktlinje med sløseriombudsmannen. Ingen har det. Jeg og sløseriombudsmannen også. Mm. Kompiser på telefon. Una har heller ingen sånn har konfliktlinje med sløseriombudsmannen. Ingen har noe imot hverandre, men som faktamessig da, sløseriombudsmannen Are Søberg er her og sier at journalisten i subjekt ringer Are Søberg og lurer bare på én ting, og det er lønnen hans. Det har vi innvendinger på, fordi at det var ikke det som skjedde. Det var spørsmål om både hans tilknytning til liberalistene, og han kunne imøtegå alle faktaene i saken. Da. Fordi før vi publiserte den saken, så sjekket kunstredaktøren og journalisten opp med Are Søberg om alle disse opplysningene stemte. Og det mest bekreftende var jo på en måte hans svar på intervjuet. Men og så ble det også, dere tok opp det der med at lønnen hans var liksom hovedoverskriften og sånne ting. Men det er en vinkling de valgte på bakgrunn av at i det anonyme intervjuet han gjorde med subjekt, så sier jo han at han er en helt vanlig mann. Mm. At han i hvert fall ikke har noe partipolitisk tilknytning. Og da er faktisk nyheten, sløseriombudsmannen har en inntekt på 5 millioner og har en liten, men likevel tilknytning til liberalistene. Så sånn journalistfaglig så mener jeg det er stor, så mener jeg selvfølgelig at dette er en sak. Og jeg synes det er veldig bra at han har kommet ut. Mm. Jeg synes han kanskje liksom litt lenger skulle vært ikke anonym da. Mm. Men det er jo min mening, og jeg mente jo det også da han gjorde det anonyme intervjuet med meg, men jeg har ikke lekket noe info. Mm. Fra hans, hvis jeg skal tolke den dialogen jeg har hatt med han i 2 år, så er det sånn, jeg anbefalte han, tror jeg, bare å holde seg anonymt, altså holde leken så lenge i gang, for jeg vet sånn, hva skjer med Sia når du blir kjent, og jeg visste liksom på en måte... Men kjenner du han fra før? Nei, jeg tok kontakt med han etter at jeg startet podcasten. Ja. Og så bare chatta vi egentlig frem tilbake, og prøvde meg med liksom podcast-henvendelse ganske tidlig. Da sa han det var liksom ok... Jeg var ikke helt klar for det, og det, liksom, det skjønner jeg veldig godt. Hadde jeg vært deg, så hadde jeg holdt på annuiteten litt til og bare sett liksom hvor det her ruller igjen. Da. Ja.
Og det gjorde han også, men det er også så, jeg husker også på et tidspunkt hvor han gjorde intervju med dere, og jeg mener også han gjorde en sånn podcast med Jan Ove Tuv, og det var sånn, jeg merket at han slapp litt mer opp på ting etter hvert, og at det var så, mer sånn dato, han skjønte at før eller siden så kommer det her liksom til å komme ut, at han var aldri sånn, jeg trodde at jeg kom til å møte en sånn fyr som jeg aldri kom til å få vite navnet på. Jeg trodde det var mye mer sånn her, en som bare kom til å være liksom Satoshi Bitcoin-aktig, liksom, som bare jobba liksom bare på internett og som aldri kom til å identifisere seg. Men han virket veldig lite stresset på det, sånn som jeg skjønte det. Og det med den der sløserikommisjonen som skulle egentlig vært i 2020, det her teaterforestillingen til han, Morten Traavik, så var det vel også gitt at han kom til å stille det i det panelet som seg selv. Da. Så jeg tenkte at det var jo egentlig, og da skulle vi begynne å snakke sammen med podcast her og sånn, da han liksom hadde åpnet opp litt. Så jeg tror ikke han stresset seg veldig med anonymiteten, men altså type at, jeg tror han sikkert kunne tenkt seg å diktere det mer selv. Da. Ja, ja, ja. Ikke sant? Men det kan du ikke garantere når du har 70 000 følgere. Og jeg skjønte at den avsløringen kom til å komme på et eller annet tidspunkt, men, og jeg er, liksom, jeg er overrasket at ikke den kom før. Da. For, ja, ja. Altså, han var jo ikke akkurat, han inviterte meg på en øl på byen, og sånn, stole veldig på folk. Da. Han var ikke sånn, han var ikke paranoid på identiteten sin i det hele tatt, som jeg opplevde. Da. Nei. Han måtte bli avslørt en eller annen gang, og det var noe den gangen der i Subjekt, og det er bra han lever fint med det. Altså. Det er bra for alt, tenker jeg. Jeg er jo en offentlighetsmann, jeg mener jo alt skal være gjennomsiktig og transparent. Mm. For min egen del, jeg reagerte ikke så mye på den presseetiske biten, og gjorde ikke noen sånne store tanker rundt det. Jeg bare tenkte rundt det taktisk i det. Ja. At hvis jeg skulle stilt opp da, på en måte, ok, uten at jeg setter meg inn i de her lange resonemangene vi har hatt nå, og liksom forklaringen, hvis jeg bare ser det svart på hvitt, bare sånn, oi, han var anonym der, og så hvis du stiller opp der, så kan du bli outa senere, og det lønner seg ikke. Så jeg tenker sånn taktisk sett, hvor lurt var det? Det var det jeg egentlig tenkte sånn. Ja. At det nesten er sånn, her har det gått så fort at liksom, her har man bare sånn, nei, ok, tatt en kjapp beslutning. Det var den følelsen jeg fikk, da, at bare sånn, vi må bare ta nyhetsverdien mens den er der. Da. For det var vel noen kunstnere som hadde outa den i en slags et forum, eller et eller annet sted på nettet som at navnet gikk i sirkulasjon der, eller? Mm. Jeg tror det var podcasten til en av de scenekunstnerne. Ja, sånn var det. Ja. Som begynte å bruke navnet hans først. Mm. Men jeg ser det du sier, og det er viktig å ha liksom den kilde, tilliten fra i hvert fall kildene og tipsere. Men vi håndterer anonyme varslere og kilder hver eneste dag. Det her er ja. Mm. Så vi er veldig gode på det, og det er en veldig viktig sak. Det er en forutsetning for journalistikken, at man er gode på kildevern. Men denne saken her er liksom, man må se litt detaljert på det. Og så, ja. Men den tilliten, ja, vi mister den og gjenoppbygger den stadig blant folk på kulturfeltet hele tiden. Fordi vi subjekt skal være, vi er liberale, men vi skal ikke, altså, ytringsfriheten er jo fundert i liberale demokratiske prinsipper, så det er, ikke noe, det er helt ukontroversielt. Vi er moderate, vi er åpne for at løsningen kan finnes til både høyre og venstre, og vil kritisere i alle retninger, og da vil vi den ene dagen være på den ene siden, og på den andre dagen være på den andre siden. Men journalistikk, det er vanskelig å snakke om journalistikk uten å snakke om politikk, men jeg blir stadig mer interessert i en sånn samtale, fordi man tenker at fordi at en FRP-politiker fikk halve artikkelen, og så fikk Rødt bare en tredjedel av artikkelen, så tenker man at det da, eller FRP fikk vinklingen, da er mediene med dem. Men jeg sier internt i redaksjonen at vi kan ikke tenke sånn om journalistikk. Vi må se hva er egentlig saken, hva har mest nyhetsverdi. Som hvis en hund biter en mann, og mann biter hunden tilbake, så skriver vi i titlen at mann bet hund. Mm. Og det er ikke fordi at, og det gjør vi selv om hunden er en mer stakkarslig person, som man, eller et dyr som man burde støtte, og, ikke sant, bla bla bla. Vi er helt uinteressert i det. Vi er interessert i journalistikk, som er kunsten å fortelle en god historie. Vi skal fortelle liksom det som er aktuelt, identifiserbart, sensasjonelt, vesentlig.
Og disse kvalitetskriteriene for journalistikken det vi vurderer etter, da, og ikke etter hvor vi liksom... Nå har vi skrevet så mange høyresidesaker at vi må skrive på venstresiden også. Og dessverre så tenker veldig mange medier sånn at de har et sånt oppdrag, så man må liksom bestille mer av det og mer av det, men det blir, det, man har blitt, latt seg farge litt av... debatten da, egentlig så hadde det beste vært om man lagde journalistikk på rene journalistiske vilkår. Mm. Men så sløseriombudsmann og sånt, at du er jo du har et stort nettverk og mange venner i hovedstaden og sånt, så hva er det unisont i kunstmiljøet sånn, er han satan selv liksom? Altså, er han totalt mislikt? Folk kommer til meg hele tiden og er sånn. For det første så har jo en gjeng med både kunstnere og andre politisk korrekte mennesker liksom kontaktet annonsørene våre, prøvde å liksom få subjekt ned og sånne ting. Og det er blitt kanselert, prøvde å bli kanselert. Ja, det skjer etter hver gang vi gjør et oppslag, eller ofte da. Og, men svaret på spørsmålet ditt er at de menneskene som er imot sløseriombudsmannen snakker veldig høyt, de som er for han, på kulturfeltet tør ikke å snakke. Så når vi gjør saker som liksom taler sløseriombudsmannens favør, da, så ringer altså direktører på kulturfeltet meg og takker. Yes. Og det er flere interessante eksempler på det, sånn for eksempel de fem KIO-studentene, som de er jo i klar minoritet på, i den offentlige debatten om rasismedebatten. Det var jo ikke sant, jeg husker ikke, noen hundretall som signerte et rasismeopprør, eller et brev som krevde rasismeopprør på skolen, så var det fem stykker imot. Men da vi arrangerte subjektprisen, og det var stemmegivning om hvem som skulle vinne subjektprisen, og sånn, så ble de liksom soleklare vinnere. Og det er også sånn, for eksempel i offentligheten så snakker man, så får de veldig mye støtte, de som mener at hatske ytringer skal bøtelegges, de skal straffes hardere, og de bør få større sanksjoner. Mm. Men nye tall fra Institutt for samfunnsforskning viser jo at en klar majoritet er for at det skal være mulig å fremme offentlige ytringer som enkelte grupper opplever som krenkende. Mm. Så det er mer det da, den at samfunnsdebatten, det fremstår veldig skjevt, men det er og for å komme tilbake til tema, det er veldig sånn stor samlet, et stort samlet kulturfelt som ser på sløseriombudsmannen som satan selv uttalt da. Men ikke uttalt så er det veldig, så er det nok flere som om ikke støtter sløseriombudsmannen direkte, synes at metodene man liksom skal bruke mot ham er dårlige da. Ja, for det er jo den der, det har jo skjedd så mye i kjølvannet de siste ukene nå, og jeg er liksom redd for, altså, er det her egentlig sånn, er dette her bare noe jeg og folk som liksom er i mediebransjen eller, og i kunstmiljøen og i Oslo, er det liksom, er alle interessert i det, eller altså, er det, men jeg mistenker at er man interessert i sløseriombudsmannen, så er man også veldig tett linket opp mot sånn kultursløseri da, som vi har snakket om flere ganger, det er sånn, det er et eller annet med kultursløseri som ligger på liksom en tiendel, eller kanskje hundredelen av offentlige utgifter i forhold til samferdsel eller bistand og sånt, men likevel det utløser noen sånne raseri og virale tilstander som er helt ekstreme. Da. Ja, og det ser jo sløseriombudsmannen selv. Han sa jo i det intervjuet med meg, jeg spurte, er dere flere i det anonyme intervjuet? Og så sier han, du kan kalle meg fagansvarlig kultur. Og da er jeg sånn, ok, det antyder jo at det er flere, men ja, jeg vet ikke. Og så sier han, at det er kultursakene som engasjerer mest. Og det har jo scenekunstnerne helt rett i, at det er, sånn, det er jo veldig irriterende. Hvorfor ser man ikke på de andre sløse områdene som er kanskje mye mer alvorlige, også i kroner da? Det er jo fordi at det er veldig sånn, det er jo en litt sånn populistisk måte å fremstille på. Jeg tror også Are Søberg ser det, og at han... Og at han, disse videoene av kunstnere som spruter maling ut av rumpa, liksom, at det for en million er jo en større kontrast, sant? Enn at det koster 15 millioner eller milliarder å bygge ut en vei som kanskje ikke trengs. Ja, det er et eller annet som utløser en reaksjon når, jeg tror nordmenn er i stor grad veldig opptatt av et ærlig dagsverk og et ærlig årsverk, at du har en ærlig arbeidsinnsats, og når din egen arbeidsinnsats blir målt mot en som får substituert sine performance show på en scene hvor det bare er et par hundre mennesker å se på i løpet av kalenderår, så er det sånn, da
utløser det sinne bare som hvorfor har disse menneskene fortjent å gjøre det man kaller kunst på scene for disse summene her mens jeg jobber og sliter og betaler bompenger. Ja, jeg skjønner det og jeg skjønner det. Folk jobber ikke, altså vanlige mennesker betaler jo 100.000 i skatt, sant, per år og det er jo litt sånn, man gjør jo ikke det for at noen kulturbyråkrater skal sløse bort de pengene liksom. Mm. Men kunstens plass i samfunnet er helt essensiell og viktig, så man kan så liksom å snakke så generelt om det er liksom vanskelig da. Mm. Ja, jeg skjønner det. Sløseriombudsmannen gjør på en måte mye riktig som journalistene burde ha gjort, og jeg synes Sløseriombudsmannen er god på liksom kildeinvisning og han er liksom etterrettelig. Mm. I hvert fall de sakene som ikke handler om kunst og kultur mer da. Så viser han alltid til kildene hvor mye penger som er brukt, hvor han har disse tallene fra. Og det er helt i kjernen av journalistikkens oppgaver. Vi skal sjekke hvordan offentlige institusjoner bruker pengene våre. Det er jo tross alt, de jobber jo for oss. Mm. Skjønner veldig godt at det er helt på sin plass at man graver i hvordan de pengene brukes.